det som er litt spesielt I år, og som preger festivalen oss veldig, og det noe vi veldig stolt og glad og ønsker lenge, at ungdom skal få lov til å være veldig synlig på årets festival. De skal være med hver dag, både som oppvarmingsband fra Ungtahiti, få lov til å spille for et stort publikum og presentere seg der. Så ungdom skal ha fokus I år, og så vi kan snakke litt etterpå, vi satt I gang med Wenche Greve og tegningform og farge opp på Sankthanshaugen. Konkurranse om å lage plakat til årets festival, og de skal også ha elevene en utstilling I Tahiti-brygga med litt Adam og Eva-motiv. Det kan jo Wenche få si litt om etterpå. Men vi har fått laget en fantastisk plakat. Ungdom skal prege festivalen fra A til Å I år. Vi skal også ha en stor massemønstring på lørdag, det kommer jeg tilbake til. Artisterne, jeg og Ole Gunnar skal jo gjøre litt sånn med fotballspillere og sånn, og så det nye stjerneskuddet Kristel Alsos, som fikk platinaplate I går faktisk, for CD-en sin, og solgt masse plater og spilles på radio hele tiden. Det litt ung artist og litt I Statoil sin morgendagens helter, på en måte, ja. Og som I fjor så kommer da Åge Aleksandersen og sambandet og headliner den dagen gratis for publikum. De jo ute på en svær turné og det var en fantastisk konsert med dem her I fjor. Og de gleder seg til å komme tilbake. Så det da matinékonsert med Anne-Grete Preuss I Tahiti-brygga. Og så det da oppvarming og Ung Tahiti. Det både soloartister og band, par artister hver dag tror jeg. Og så får vi besøk av Kristiansunds, stort sett Kristiansunds musikere, The Royalties, som gjorde det veldig bra på Bylarm og fikk 5 og 6 I VG. Og det jo Tommy Haltbakk, ja Tommy, som har vært mye på Tahiti-festivalen før, og veldig artig at de kommer hit og spiller for oss. Så det gleder vi oss til. Og så det da årets kvinnelige artist på Spellemannsprisen. Marit Larsen med band som topper den dagen der. Også en artist som har gjort det veldig bra. På fredagen, ja, så det De Lillos på hovedscena. De Lillos 85 som de kaller seg nå. Det den originalbesetninga. På lørdagen så har vi da massemønstring med alt som kryper og går nesten av unge band i byen her. En voldsom pågang på det, og de skal få preg hele dagen på dagtid. Vi vel oppe I en 9-10 band allerede, tror jeg. Og dra inn ungdom og la dem få preg festivalen også, og få muligheten til å spille for mye folk. Og det blir kjempebra. Pluss at det skjer jo mye med Ung Tahiti gjennom hele året her i anlegget. Og på kvelden så det som det skjer Hellbillies da, et av Norges mest populære band. Da blir det full fest. For much too long you've been living with the dead. This is your wake up of reality instead. In my pledge, see my writing on the wall. Your world's too narrow when you're silent.